Snøen har lagt seg, julelyset er tent, og det er snart jul i Trysil. Nå gleder vi til å ta imot alle dere som vil hit og oppleve dette her sammen med oss. Flere og flere skibakker åpner nå, og forholdene i skianlegget er kjempebra. Vil du skru opp julestemninga noen ekstra hakk, så har våre opplevelsesaktører lagt til rette for det med kanefart, juletretur, stjernetur. Eller kanskje vil du oppleve den magiske Trysil-naturen fra et hundespann. Og butikkene våre, de er nå i ferd med å fylles opp med julevarer og gode tilbud til alle som kommer ned til sentrum for en hyggelig handel. På restaurantene våre kan du være alt fra tradisjonell julemat til internasjonale retter. Vi tilrettelegger for at det skal bli en hyggelig handel og en trygg juleopplevelse for deg som gjest i Trysil. Vi gjør litt, og du gjør litt, så blir det en minneverdig opplevelse for alle. God jul og velkommen til Trysil!